Hallo, nå skal jeg prøve å forklare veldig kort og forhåpentligvis enkelt hva GeoGebra. GeoGebra et dataprogram til matematikk, veldig kort forklart. Her ser du hjemmesiden, den offisielle hjemmesiden til programmet. Og her står litt informasjon. Det en grafisk kalkulator for funksjoner, geometri, algebra, kalkulus og så videre. Det høres litt avansert ut kanskje, i alle fall for ungdomsskoleelever eller yngre. Men det ikke så veldig komplisert. Det kan brukes til veldig avanserte ting, dette programmet, men det kan også brukes av ganske små unger til å gjøre helt enkle ting. Og for ungdomstrinnet sin del så oss en plass midt imellom. Du får tak i dette programmet her på den offisielle hjemmesiden. GeoGebra.org. Vær litt forsiktig med å laste ned fra andre plasser. Hvis du for eksempel bare googler GeoGebra, så kan det komme litt annonser og sånne ting. Det tryggeste og beste å laste ned fra offisielle hjemmesiden. Her kan du laste ned for Windows og Mac og det meste annet. Det finnes en app til smarttelefon og nettbrett. Selv anbefaler jeg å bruke PC eller Mac. Det mye bedre å i alle fall ha ekstern datamus til å bruke det. Det synes jeg i alle fall mye lettere. Å begynne å styre på en smarttelefon er mye mer vrient. Så det veldig greit å ha det i tillegg på telefon og nettbrett, men PC det beste, eller Mac. Og ikke minst, alt gratis. Når du ferdig å laste ned og installere og klar til å bruke det, da ser det sånn ut. Hvordan du kommer i gang å bruke det, det skal jeg vise i neste film.